Noe av gleden med å ha en fôringsplass rett utenfor stuevinduene, er at man kan få med seg sånne ting som det her. Sitter i sofaen, aner fred og ingen fare, og hører et veldig til fuglekvitt fra utsiden her. Titter opp og ser en liten grønnfinkhanne som desperat prøver å få oppmerksomhet fra sin forhåpentligvis framtidige kone. Hun er ikke spesielt interessert, og til slutt så gir han opp og går over til å spise i stedet for. Jeg håper de to finner hverandre, og at de går med på å fylle hagen med søte små også denne sommeren.